man frygter for sit liv hver eneste gang. Men ja, det er vel en del af det, kan man sige. Ja, du indser, at du faktisk kan vinde, da. Så mister alle hemninger. Alt bliver bare helt sådan svart. Det er brutalt i de værste ritter. Jeg vinder eller ligger i asfalten. Det er så, så brutalt. De er ikke bange for at dø og så videre. Man tænker ikke, at de har nogen familie eller... Det er fucking sygt. Alle som skal i sprintergruppe, kom her. Det som skjer nå, det at dere skal deles opp i fire. Så skal vi kjøre to teknisk gode opptrekk. Vi har satt litt markører på muren. Det cirka en halv kilometer herfra, den veien som går rett bak rundkjøringen her. Ja, bygget begynner. Bygget fra to. Så til Hollande. Ja. 800 meter, og så? Ta jeg over. Professionellt sykkellag, det er jo bygget opp på like linje som et fotballag, som har et forsvar, en midtbane og en spiss. Fordi at de spissene skal kunne score målet, så må de være utkvilt og konsentrert og kunne sette den ballen i mål. Og det samme er på sykkel, at du har noen som må ta jobben i starten, midtveis, og kjøre guttene i posisjon. Så det er bygget opp på samme måten. Rasmus, du skal være 100% til stede, når vi kommer ind på runderne. Du kan vinde i en mindre gruppe, det behøver ikke være en lille gruppe. Og lad være med at køre for at blive nummer 3 eller 4, eller køre for at vinde. Så kan det godt være, at man er nødt til at køre for at blive nummer 2 eller 3. Men som udgangspunkt, så kør for at vinde. Det vigtigste er egentlig bare at holde laget foran og skjerme vinden for spurterne. Og så er det siste opptrekker som på en måte er personen som skal trekke opp siste og slippe spurteren i best mulig posisjon til 250-200 meter igjen. Da. De aller fleste er jo sikkert redde innerst inne, men at de klarer å på en måte kontrollere det på et vis. Da. Tar den risikoen da. Og den råskapen da, som må til. Spurter har som regel ganske mye mer muskelmasse og er ganske mye tyngre. Men til gjengjeld så har de mer å rytte med i de korte, eksplosive 2 minutter. Så er de ganske bra. Mens når de bekker liksom over det, da blir de som er litt tyngre eller er litt mer klatrere som regel bedre. Da. De har jo som sagt, de har jo på en måte den eksplosive muskelfibrene da, som gjerne er genetisk. Det er veldig få spurtere som på en måte kan trene seg til å være veldig rask. Det er gjerne veldig genetisk. Du kan jo veldig ofte være den sterkeste mann, men det er ikke alltid du vinner. Fordi at det er så mange forskjellige ting som kan skje, som gjør at du på en måte ikke har sjans til å vinne. Egentlig så tenker jeg ikke så veldig mye når man er der på slutten. Det handler egentlig bare om å kjøre på instinktene sine og på en måte gå på autopilot. Jeg tror det tar litt for lang tid hvis man skal begynne å tenke opp i det hele. Når man først kommer inn i de situasjonene så må man være litt fryktløs og sånn der da. Hvis ikke, da har man ikke sjans til å være i den riktige posisjonen til å vinne. Man kan ikke være redd når man går i en sånn spurt. Så frykten, med det samme de begynner å komme, så er det ferdig. De skal være litt frygtløse.